Hei, jeg heter Anita Øby. I samarbeid med Regnskap Norge så har jeg nå laget et kurs som jeg har prøvd å lage sånn at dere får med dere hva som skal være riktig innrapportert på de ansatte. Hva som er riktig innrapportert i forhold til lønn, ytelser, skatt. Litt korreksjoner jeg har tatt med det. Og spesielt på slutten av året, vi har ikke lenger noen lønns- og trekkoppgaver. Hva skal da den ansatte få tilsendt? Og der viser jeg også litt i forhold til da sammenstillingsoppgaven som blir sendt. Så meld dere på kurs, og jeg håper dere har et utbytte av kurset, altså hjelp ingen lønns- og trekkoppgaver i år.